I dagens episode så skal vi snakke med Sumeet Singh Patpatia. Sumeet gründeren bak Turbandagen som startet I Oslo for litt over 10 år siden. Han har jobbet I blant annet NRK og Telenor, og I dag jobber han I et selskap som heter Rambøll I København. Han gift, han pappa, han en veldig god venn av Holzweiler. Og I dag så skal vi høre litt om reisen til Sumeet, og vi skal snakke om Turbanen, og selvfølgelig Turbandagen. I og med at dette blir publisert på kvinnedagen, så skal vi også snakke litt om kvinnedagen. Sumeet, velkommen I studio. Takk, ja. Så koselig å ha deg. Det helt nydelig å være her. Hvordan har uka det vært så langt? Uka har vært veldig bra, eller helt det vanlige egentlig. Etter at jeg ble pappa, som nå 9 måneder, så det jo, uka litt annerledes enn pleide å være. Så du litt mindre fleksibel, så det løpe hjem klokka 5 og måtte ta over jobb nummer 2, og så... Så går det I ett egentlig ja. Så det jeg har funnet ut av nå har jeg lagt på Jeg har begynt å trene da ja. Og det å liksom jobb, familie og trening Det egentlig, det går nesten ikke jobb Så jeg prøver å jonglere og finne ut av hvordan jeg skal få tid til alt om dagen da. Ja, det du som tar deg bleieskift og sånt eller? Nei, vi pleier alltid å ha steinsakspapir da okay. Så, men kona hun helt rå på steinsakspapir Ok Så jeg taper jo alltid Så det blir mye Det blir mye bleieskift. Ja, mye bleieskift. Ok, skjønner. Du, hvordan synes det verdt å bli pappa? Ja, det jo alle klisjene som slår inn, og du blir helt sånn... Det helt rart, liksom. Det sånn... Jeg sitter på jobben, og så bare har jeg ekstremt behov for å bare se et nytt bilde av han, eller... Ja. Jeg har jo ikke hatt sånn til noe som helst I livet til nå. Så det så rart å tenke at du har skapt det, du ansvarlig for dette uskyldige liksom, vesenet som på en måte... Du føler ikke vil klare seg uten deg. Det jo helt sånn sykt, rart. Ja, vilt. Jeg kunne ikke forestille meg at det var sånn. Folk snakket sånn, men jeg føler jeg veldig sånn rasjonell på ting. Så når ja, at det så mye følelse på spill, og så mye, ja, det veldig, ja, det en deilig følelse da. Ja, alt I alt. Det bra. Husker du hva du følte når du så kiden for første gang? Ja, altså han... Jeg sto jo der da, når liksom, han kom ut, og jeg så jo han før kona, på en måte. Ja, det var en fødsel I seg selv jo ikke sånn vakkert syn. Men så du på hele fødselen? Jeg så hele fødselen. Jeg var der, og jeg fikk jo en helt annen respekt for kvinner og kona mi den dagen. Det skjønner jeg. Ja, en fødsel jo ikke sånn vakreste du har sett, på en måte, hvis du går og ser det fine landskap, så ikke fødsel akkurat liksom, det å synne, men det var liksom, du tenkte ikke på det, det var bare sånn, det var bare en sånn gledesrus, sånn der, ja, stråle som bare gikk tvers gjennom kroppen. Shit, så kult. Du har jo vokst opp I Oslo, men flyttet til København, og så synes du overgangen har vært fra Oslo til København? Nei, så jeg byttet jobb tenkte jeg var jo 9 år I Telenor Og så tenkte jeg at hvis jeg blir her noen år til Så kommer jeg bare til å bli fastgrodd her Så jeg burde utforske resten av verden også Så da, jeg og kona jo ofte Vi har egentlig snakket om at Hei, vi må komme oss til litt sånn langt unna Vi må jobbe I Asia eller Afrika Det liksom, det liksom en av fellesnevnerne våres da så da dukket muligheten opp I København som ikke var så langt unna men det var jo vanskelig I seg selv ja. Bare liksom den times flyturen føltes liksom vanskelig fordi vi skulle forlate liksom alle venner og familie og alt som var så det var jo litt tøft men når vi ser på det nå så det jo veldig deilig da det blir veldig mye kvalitetstid på oss og vi har ikke et sånn kjempenettverk der Så det blir liksom Vi får liksom Vært sammen Så deilig Så det veldig fint Og så jo København bare En nydelig by da Så ja vi elsker det Så langt Så bra Du har du noen drømmer for fremtiden? Jeg har jo mange drømmer Men Jeg drømmer jo mye da, men den ene kanskje største drømmen min, og som jeg har snakket veldig mye om, og som jeg har jobbet mye med, har jo vært på en måte det å kunne være, bære turban og ha liksom fullt skjegg I Norge uten at det på en måte
gjør at du blir noe annerledes da. Mm. Og skaper rommet for det liksom, at Norge blir et samfunn hvor, eller et samfunn hvor alle ikke bare velkommen, og ikke bare det at liksom, du vokser opp her, at, men at du blir på en måte systematisk del av alle ledd i samfunnet, mm. om det en arbeidsplass eller en ledelse. Eller, ja, ja. Så det, det jo en av de store, store drømmene mine som jeg har jobbet mye med. Da. Ja, wow. Ja. Vi må snakke litt om turbanen mm. og turbandagen. Mm. Du var med å starte opp turbandagen for litt over 10 år siden. Mm-hmm. Og så synes du det har vært fra oppstart til i dag? Nei, altså når vi begynte så var det liksom sånn... jeg vet ikke, vi har fortsatt ikke liksom... Det er 11. år i år. Og liksom responsen er så sykt, sykt positiv da. Det er mm. så mange liksom som støtter oss og som kommer og... Det er så mye kjærlighet og glede da, mm. Og det er ikke noe vi kunne forestilt oss. Og det, liksom, jeg skjønte det ikke for 11 år siden, og jeg skjønner det fortsatt ikke i dag. Jeg skjønte ikke for 11 år siden at liksom, 100 turbaner bare forsvant på noen minutter. Mm. Og jeg nå skjønner jeg ikke at folk står i kø liksom, 3-4 timer for det. Det er bare, står ikke 3-4 timer for ja, å få en turban? Ja det, er, ja, wow. Ja, det er jo helt merkelig. Jeg klarer jo ikke helt å... jeg bare føler jeg prøver liksom å lage noen teorier hvert år på hvorfor det skjer mm. men jeg vet ikke men en ting jeg tror i hvert fall er at vi som samfunn Norge vil jo ha mangfold mm. man vil på en måte, man ønsker det velkommen men kanskje det er ikke så mange arenaer hvor du kan liksom omfavne mangfoldet uten å måtte liksom gi noe fra deg selv. Mm. Altså du gir selvfølgelig, du står i kø, du tilbringer tid med liksom ukjente folk, det er på en måte en omvei å gå. Mm. Så du gir jo noe, men det at du fortsatt kan beholde verdisettet ditt. Så turbandagen er jo på en måte en sånn feel good, lavterskels dag som er for samfunnet på samfunnets premisser. Da. Ja, hva betyr egentlig selve turbanen? Ja, så turbanen har jo på en måte mange elementer knyttet til seg. Den har historiske, og den har på en måte spirituelle verdier. Mm. Og for å ta det historiske, altså i India i gamle dager, så var det turbanen en krone som kun de kongelige kunne bære. Mm. Ikke bare, bare de barn, men de var de eneste som kunne bære den. Okay. Så det måtte være liksom altså, du har jo kastesystem i India. Ja. Så du måtte være høykaste, eller du måtte være kongelig eller adelig for å ha anledning til å bære turban. Mm. Så sikhismen vokste opp i slutten av 1400-tallet som på en måte reaksjon mot kastesystemet og at kvinner ble undertrykt. Så for å gjøre en lang historie kort, så tok man på en måte denne kronen fra liksom, høykastene og til folket, og så sa man ja. At... den som har kongelige verdier er den som er den ekte kongen mm. Og kongelige verdier som på en måte demokrati og solidaritet og medmenneskelighet og, mm. Det å elske alle uansett det var det på en måte verdisettet de kongelige verdier man puttet i turbanen ja. Så sa man at sikene skal være disse kongene så hvor enn dere går så vil dere bli gjenkjent. Så man vil vite at, ok, der går det en med kongeverdier, så hvis jeg er i nød, så skal den personen hjelpe meg. Oi, wow. Så det var liksom tanken, og så det, tenker du nå, ja, men hva så jeg, hvor ofte jeg er jo ute hele tiden, jeg trenger aldri en sikt til å hjelpe meg. Men i gamle dager i India så var det stort, fordi mm. du kunne bli halssukt for å gå med en turban, fordi det var bare for høykastene, og det var i et samfunn hvor på en måte høykastene og prester og, på en måte sto sterkt og utnyttet på en måte sine posisjoner. Mhm. Man hadde en 70-tradisjon hvor kvinner da når mannen døde og så ble enken brent levende på bålet så altså, du kan Oi. Tenke deg hvor liksom ulikhetene og hvor på en måte hvor turbulent samfunnet var da mm. så sikene reiste jo opp mot dette og sa at ok her er disse som skal redde dere ut av dette så hvor enn dere går og dere ser en sik så er det hans plikt mm. å hjelpe dere da du, hvordan er det da å gå med turban i 2020 i for eksempel Oslo? Nei, jeg er jo liksom ufattelig stolt av det historiske perspektivet her da. Mm.
Nå det jo også noen på en måte spirituelle verdier, og det noen på en måte praktiske verdier. Vi klipper jo ikke oss, vi har dritlangt hår, så det det naturlig å liksom pakke det inn i en turban. Ja. Men de historiske verdiene gjør jo at jeg så stolt. Mm. Så når jeg går rundt, så føler jeg at jeg bærer på det ansvaret. Mm. Jeg føler de få gangene jeg har sett noen på en måte har blitt tråkket ned på en sånn, så føler jeg behov for å liksom stille opp da. Mm. Og det, jeg føler det ligger i den turbanen da. Jeg føler også at når jeg går rundt og på en måte i ulike situasjoner at jeg en ambassadør for noen. Mm. Uten at jeg på en måte jeg kan jo bare stå for det jeg men du blir såpass synlig da. Så det noe jeg veldig stolt av. Og jeg tror det på en måte også da reflekterer tilbake til å, eller motiverer meg til å ha gode verdier også i livet da. Mm. Når du snakker om turban, så får jeg lyst på turban selv. Ja, det er nettopp det som jobben min. Mm. Ja. Du, vi har jo i Holzweiler så har vi jo solgt turbaner tidligere. Hva synes du om at turban har blitt et type moteplagg? Nei, når jeg leste en sak da, og turban har jo vært på en måte en del av motebildet gjennom tidene. Ja. Så til og med tror jeg på begynnelsen av 1900-tallet så var det en trend. Og det jo mange ulike samfunn som bruker turban. Det ikke, sikene har jo ikke noe monopol på turban. Men vi sikere er kanskje de mest synlige. Du ser i hvert fall i Vesten da, med turban. Så det jo klart at vi ikke kan kreve at andre ikke skal bruke en turban. Og, men jeg tror alt bunner i en ting. Det handler jo om på en måte, respekt for hverandre. Da. Mm. At man bare respekter... Altså hvis... denne kronen som betyr veldig mye for meg, hvis noen tråkker ned på det eller rakker ned på det, så det jo sårende. Mm. Men om noen bruker en turban eller om de gjør det fordi det ser fint ut, så det jo ikke noe jeg kan si på det. Nei, sant. Jeg husker når Thomas og jeg skulle intervjue deg for et år siden eller noe sånt, så husker jeg at du tok på deg turbanen, og da startet du med å ta på noe som så som en ball på hodet og pakket en hår eller noe sånt. Mm. Og så har jeg sett noen kids bruke bare den type ballen eller hva det er da. Mm. Hva betyr det for noe? Nei, ok, så greia jo at vi klipper oss ikke da. Så vi har sykt langt hår. Ja. så det prosessen... Hvorfor gjør du ikke det? Nei, fordi eller, en viktig del av på en måte, vår tradisjon og tro da, er aksept. Mm. Aksept for på en måte alt som utfolder seg i livet da. Jeg ser ofte på eller sikhismen er jo på en måte en sånn feel good tro da. Ja. Så du skal liksom være positiv og bare ta imot det som kommer. Mm. Så aksepten er sykt viktig. Så det at håret liksom bare får gro er på en måte symbol på den aksepten da. Ok, skjønner. Som også jeg synes er fint i liksom i de tidene hvor det liksom det kanskje det kreves veldig mye fra samfunnet av hvordan du skal være og se ut og alt sånt. Eller, det kanskje klisjé å si tidene. Det kanskje alltid vært der. Mm. Men da synes jeg så det digg å bare, hei, sånn jeg alltid. Ja. Det håret så, bare gror liksom. Dette meg liksom. Ja. Så det grunnen til det. Og da det medfører at du får ganske mye hår på huet. Mm. Og da pleier man å liksom lage en liten flett og surre det opp i en slags kule midt på hodet. Ja. Og så dekker man det med et skjerf da. Så når jeg var kid så hadde jo jeg også det. Da gikk jeg jo bare med det, fordi det kan være liksom, for det første kunne jeg ikke knyte turban, og det var liksom bare praktisk når du skal ut og leke og sånn. Så det er det. I India så er det jo ofte turban en del av uniformen, så når du for eksempel begynner, jeg vet ikke hvilken klasse, men kanskje 6. klasse, så begynner du å gå med ordentlig stor turban. Mm. Det er jo ikke noe system for i Norge. Så det ender jo med at det er kanskje sånn 6-7-åringer går med i India er det liksom 20-åringer som kommer i Norge da. Ja, så jeg henger litt etter der bare. Ja. Ja. Du har jo vokst opp på vestkanten i Oslo, har jeg hørt. Hvordan har det vært å vokse opp med turban der? Ja, så jeg vokste opp på Bogstad. Så det var jo ikke så mange som så ut som meg der. På barneskolen så var vi jo vel 3 kids som liksom var mørkhudede på hele skolen. Og så begynte jeg på Hovsetter. Det var jo mye mer fargerikt da. Men det jeg synes er interessant med dette er jo at i teorien så skulle man jo trodd at det var mye tyngre å vokse opp og der du ikke har noen som ser ut som deg og på en måte ikke noen du liksom kan eller ja, du er veldig, veldig minoritet da, og ingen å henge deg på, at det er skikkelig vanskelig og sånn. Men jeg har aldri hatt
en vanskelig oppvekst I forhold til turban og identiteten min. Det liksom var aldri et problem og følte alle liksom respekterte mine grenser. Så jeg tenkte enten så var jeg for dum til å skjønne at jeg ble mobba. Eller så kom det aldri, eller så klarte jeg å lire det av meg. Jeg vet ikke, men jeg har hatt en super oppvekst, så jeg veldig takknemlig for det. Og så har jeg tenkt kanskje det sånn at hvis du alene, så får du et sterkere behov for å liksom finne identiteten din på egen hånd. Det gjør at du kanskje liksom begynner å lese mer og grave mer, og får anledning til å liksom definere din identitet på egen hånd. Mens hvis du vokser opp I et sted der det hadde vært tusener av sikher, så hadde du på en måte miljøet rundt definert deg, og kanskje formet hvem du ble. Det sant. Og da, det jo også igjen, da tilhører du igjen en gruppe, ikke sant, som igjen setter noen retninger, mens der jeg var, følte jeg meg kanskje bare friere. Så kul perspektiv på det. Er det bare menn som går med turban, eller det for alle? Nei, altså turban jo, altså når sikhene på en måte, sikhismen ble opprettet, så var det jo på en måte et symbol på likhet for alle. Så da, med det følger du jo at den kronen også var for kvinner. Så turbanen et kjønnsnøytralt, kjønnsnøytralt. Så både kvinner og menn kan bære den. Så det jo sånn at det flere menn som går med det. Så det ikke så mange kvinner du ser med det, men det noen få I Norge da. Og jeg synes jo det dødskult å bare se liksom at, ja, at det ikke bare for menn. Nei. Kronen for alle. Ja, sant. Vi må jo også snakke litt om kvinnedagen, apropos kvinner. Vi har jo I dag hatt en frokost med forskjellige typer mennesker, og hatt litt fokus på kvinnedagen. Hva det med kvinnedagen som engasjerer deg? Nei, altså jeg må innrømme at liksom jeg ikke, når jeg vokste opp, eller jeg vet ikke når det snudde, eller, men tidlig så har jeg jo ikke tatt kvinnedagen så viktig. Det har ikke engasjert meg da. Det viktig, men det har liksom ikke, jeg har ikke gått inn I dybden. Eller inn I materie, mens de siste årene så føler jeg jo på en måte at kvinnedagen adresserer mye av de viktige tingene som på en måte viktige for meg. Som på en måte det der inkluderingsperspektivet og likhet for alle. Det jo det handler om. Så derfor så føler jeg at det et viktig tema og nært mitt hjerte da. Fordi det jo det turbandagen også handler om. Ja. Det at på en måte alle får muligheter. Så I det perspektivet så har det bare blitt viktigere og viktigere. Og så tenker jeg at kvinnedagen har blitt sånn at jeg tenker man har kommet langt da. Hvis du ser I Norge så tenker jeg man har kommet langt. Du ser på en måte flere kvinner I toppledelser, kvinner får mer tilgang og adgang til flere steder. Og så fortsatt så det en lang vei å gå. Så tenker jeg at kanskje mangfoldsperspektivet, som ikke bare omhandler kvinner, men også på en måte fargene, vi ligger kanskje 20 år bak der igjen da, eller 10 år, jeg vet ikke. Så føler jeg på at kvinnedagen kanskje også drar oss opp med samme slengen, og så skulle jeg ønske også, eller jeg ønsker I fremtiden at man også har enda mer fokus på hele mangfoldsperspektivet, og ikke bare kvinner. Du nevnte jo tidligere, når vi snakket om turbanen, at det har en del med sikh å gjøre. Vil du bare fortelle kjapt hva det går ut på? Ja, så det å være sikh jo, altså det en av verdens yngste verdensreligioner, med 25 millioner tilhengere på verdensbasis, så den ganske stor. Hovedsetet på en måte I India, hvor du har 20 millioner sikher, men det utgjør kun liksom 2% av landets befolkning, da. Så vi en minoritet der. Og man vokste jo opp som på en måte I en turbulent tid, hvor man på en måte var på en måte litt sånn kjempet for likhet for alle, kjærlighet for alle, og det å fokusere på en måte at hvis du liksom
hvis du skal liksom bli ett med energien eller lyset, kall det hva du vil, så må du på en måte elske alt det lyset har lagd. Ja. Og det første jo på en måte alle menneskene rundt deg da. Mm. Så det jo på en måte grunnprinsippet i dette her. Og som sagt så var det jo en da turbulent tid i India, så det tok 200-300 år før på en måte hele troen på en måte var fastsatt. Mm. Og gjennom disse tidene så var det jo da noen lærere, vi hadde 10 lærere, eller guruer som vi kaller det, som utviklet troen, og gjorde at den fikk en fotfest i India. Og da var det sånn, de kanskje første 5 fokuserte veldig mye på det, liksom, det indre spirituelle fundamentet på meditasjon, og de siste 5... av historiske grunner også sa at vi skal ikke bare sitte og meditere og dra på fjellet og liksom gjøre liksom yoga, vi skal på en måte være en del av samfunnet mens vi gjør det, så verdiene våre, det er først da du kan bevise at du har gode verdier, ja. Når du møter folket og du har sjans til å lyve, hvis du aldri møter noen så trenger du jo på en måte ikke det er sant. så blir du på en måte ikke utfordret, men det er der du også skal ta samfunnsansvaret da. Så du skal ikke bare passe på deg selv, men du skal passe på alle andre også. Så det er jo, i den tida vepnet man jo sikene, så sa man, hei, dere skal stå opp for, hvis noen hinduer eller muslimer, eller hvem som helst, eller kvinner blir tråkket ned på, så skal dere gå der og hjelpe dem. Så det er jo på en måte sikenes historie. Ja. Ja, kort fortalt. Ja. Hvordan er det å være sik i Norge i dag, synes du? Nei, jeg har jo alltid liksom skilt meg ut da, med en liksom turban og skjegg, og jeg er liksom vant til å, det er ikke så vanlig i Norge. Så jeg er jo liksom veldig vant til å bli stirret på T-banen og merke at folk er ukjent, uten at når folk er uhøflige. På ungdomsskolen så synes jeg det var sykt irriterende å bli stirret på, så jeg pleide alltid, hvis jeg tok folk i å stirre, så stirret jeg alltid tilbake. Oh, ja. Så hadde jeg sånn stirrekonkurranse. Mens nå skjønner jeg jo mye mer av det, at det er jo bare... Fordi det er noe ukjent. Folk lurer på hva i hules jeg har på hodet. Og så samtidig så merker jeg jo det at hvis jeg drar til India, hvor det liksom ikke er så rart å ha turban, så synes jeg det er litt kjedelig da, fordi jeg liksom er som alle andre. Ja. Så jeg digger jo egentlig den annerledesheten veldig godt da. Så kult. Du snakket jo tidligere da, husker jeg, om det ukjente, og det å gå noen omveier for å bli kjent med det ukjente da. Ja, eller for meg så handler det liksom, hvis Norge skal bli bedre å være annerledes i, så betyr det jo at vi som mennesker må inn i noe ukjent. Og for å gjøre det så vil det jo kreve noe av deg. La oss si du rekrutterer en med turban i din gruppe, altså på din arbeidsplass eller ledergruppe eller whatever. Det er noe ukjent, så du må på en måte kanskje gi litt mer for å undersøke det. Kanskje. Eller når du går på turbandagen, så må du liksom bruke tida på å liksom bli kjent med den annerledesheten, og liksom skjønne at dette er bare et vanlig menneske, det er bare at han ser litt rar ut. så du må liksom gjøre en innsats, fordi på andre siden så vil jo snarveien være at det har vært så jævlig digg hvis alle i hele verden bare så like ut. Hvis alle bare var liksom, om det så var turban, hvis alle i hele verden bare så ut som meg, og var som meg, så hadde det vært sykt digg, fordi da hadde vi sluppet alle disse omveiene. Ja. Men til gjengjeld så ville jo alt, jeg vet ikke hva hadde skjedd med kreativiteten, på en måte, eller sluttproduktet, kunne jo blitt veldig ensformig og veldig kjedelig. Tanken her er jo at hvis du på en måte skal få Norge til å bli bedre, så må du ta noen omveier for hverandre, som vil kreve litt mer av deg. Men det er liksom det nye Norge og de tunge børene man må bære da, for å gjøre Norge til verdens beste land å være annerledes i. Wow. Er du introvert eller er du ekstrovert? Jeg er veldig ofte lurt på det, fordi jeg har alltid innbilt meg at jeg er ekstrovert. Men så har jeg skjønt med tiden at man er jeg elsker tiden for meg selv også. Ja. Så jeg elsker liksom å være for meg selv, og jeg trenger det liksom. Men blir det for mye av det, så blir jeg jo gal. Ja. Så jeg er et
eller annet sted imellom, og så kanskje heller litt mer mot ekstrovert. Ja. Jeg I hvert fall ikke introvert. Så, ja, men hvis jeg bare ute blant folk hele tiden, så blir jeg litt gal da. Ja. Mm. Ser du på deg selv som en drømmende person, eller en realistisk person? Uff. Så jeg er jo siviløkonom, så sånn sett så jeg jo veldig rasjonell, ja. På en måte. Samtidig så har jeg studert kunst og design da. Oh, ja. Som på en måte utfordrer litt mer de drømmende sidene med meg. Mm. Så jeg har ofte tenkt på at jeg er kanskje liksom, jeg er en siviløkonom som drømmer litt. Ok, kult. Så jeg er ikke den wildeste drømmeren, men jeg drømmer litt I liksom, innenfor visse rammer. Ja, ja. Nice. Ja. Det bra balanse. Ja. Hvis du skulle valgt å være på et fjell I Lofoten, eller en strand I Maldivene, hva ville du valgt da? Ok, så I fjor da, når vi hadde, nei, på bursdagen til kona mi I fjor, så ga jeg henne egentlig en tur til Lofoten, fordi vi alltid drømte om å dra dit. Oi. Så vi jo superkine på, vi har aldri vært I Lofoten, og vi har så lyst til å dra dit, og det ser så vilt vakkert ut. Mm. Men jeg sånn der, jeg ikke sånn der, altså I Kjøben regner det mye, og jeg hater regn, og jeg sånn dårlig på vær, jeg har bare lyst til å gå I shorts og t-skjorte hele tiden. Så sånn sett så jo Maldivene litt chillere da. Ja. Så jeg vet ikke, kanskje en uke hvert sted. Mm. Det veldig det lov å si? Det veldig lov å si. Ja. Du, Sumeet, tusen takk for at du kunne bli med oss I dag. Fett. Det var superinteressant å høre litt mer om hva som ligger bak turbanen og alt det andre. Det noe du har lyst til å tilføre sånn helt til slutt? Nei, kanskje det eneste som dritfett, som jeg superstolt av, at du kan reise jorda rundt. Mm. Du kan dra til Kanada, hvor det en halv million siker, tror jeg det samme I London eller Storbritannia. Men det kun én by I hele verden som har en egen signaturturban, og det Oslo. Wow. Og den laget av Holzweiler. Det kult. Så det gjør at jeg superstolt av byen min. Mm. Når neste turbandagen? 18. April går det ned I speakershuppa. Speakershuppa? Yes. Kult. Yeah. Sumeet, tusen takk for at du kunne bli med oss I dag, og tusen takk til alle som hørte på. Vi snakkes I neste episode.